Gode president. Vi behandler i dag utvidelse av mødre- og fedrekvoten for foreldrepenger fra 10 til 15 uker. Dette vil bety at mor og far skal reserveres 15 uker hver, og at det innføres en historisk lang fedrekvote. Det skal bidra til å sikre barn trygg tilknytning til begge foreldre i første leveår. Samtidig så er det et viktig steg for å sikre reell likestilling for mor og far som omsorgspersoner. Økt fedrekvote vil være bra for barnet, da far gis en mer reell mulighet til å ta ut 5 uker enn det man har i dag. For det går an å tenke nye tanker og gå tilbake på ting man også har ment tidligere. For i 2017 så kom det tall fra NAV som viste at endringer i fedrekvoten vanligvis fører til endret lengde på fars foreldrepermisjon. 7 av 10 fedre tar til enhver tid ut det antall uker med permisjon som fedrekvoten gir. Erfaring fra både Norge og Danmark viser at fedre tar ut mindre permisjon når kvoten kortes ned, slik vi gjorde i 2014. Så dette reverserer vi da nå. Presidentet foreslår ikke å endre den totale lengden på stønadsperioden for foreldrepenger, men at mor og far da får 5 uker hver med sine respektive kvoter. Det er viktig at barn får god tilknytning til begge foreldre når de er små. Alle familier er forskjellige, og økningen i mors og fars kvote betyr likevel at hver familie har 16 uker av stønadsperioden til fri fordeling. I dagens samfunn finnes et mangfold av familiekonstellasjoner. En foreldrepermisjon hvor det legges opp til at begge foreldrene tar en betydelig del av stønadsperioden, likestiller foreldreskapet. Enten det innehas av en far eller mor, to fedre eller to mødre. En tredelt foreldrepermisjon gir et mer rettferdig utgangspunkt uansett hvordan familien ser ut. President, vi foreslår også i dag å gi tvillingforeldre 4 måneder mer med foreldrepenger enn det de har i dag. Og det foreslås også å gi foreldre som får flerlinger, 3 barn eller flere i samme fødsel eller adopsjon, dobbel stønadsperiode. Og en undersøkelse fra Folkeinstituttet fra 2014 viser jo at flerlingemødre og fedre har større sannsynlighet enn andre til å utvikle depresjon etter at barna er født på grunn av stress og stor arbeidsbelastning. Og det konkluderte denne undersøkelsen da ikke veldig overraskende også. Så flerlingeforeldre, de vil få bedre vilkår etter at denne loven er vedtatt. President, dagens kontantstøtteordning fungerer slik at foreldrene med barn mellom 13 til 23 måneder som ikke går i barnehave med offentlig driftstilskudd, kan få utbetalt full eller halv sats. Og det er på 7.500 kroner per måned. Denne proposisjonen foreslår en mer fleksibel løsning hvor kontantstøtten kan utbetales i 20, 40, 60, 80 eller 100% full sats. Vi mener at det er viktig å gi familiene muligheten til en større fleksibel barnehavestart, og dermed at familiene også har større grad av valgfrihet til å tilpasse ordningene slik som er best for dem, og ikke hva andre mener er best for dem. Høyre mener at kontantstøtten bidrar til valgfrihet, og at den enkelte familie kan bestemme ut ifra barnet og familiens totale behov hva er best for barnet. Hvert barn har sin egenart, og det er ikke alle barn som passer til å være i full barnehave. Det kan være mange ulike grunner til det. Dette er en ordning som Høyre fortsatt vil kjempe for. For vi mener at mer fleksibel løsning så gir familiene ytterligere mulighet til å velge hva som er best for dem. President, Norge har rause ordninger til småbarnsforeldre. Vi mener de skal være fleksible og ha barn i fokus.
Så hører vi her at det argumenteres for at NHO mener både det ene og det andre, så må jeg si at Høyre har ingen problemer med å være uenig i hva NHO til enhver tid måtte mene, og vi mener jo da også og tror at Arbeiderpartiet også kan være uenig i hva LO til enhver tid måtte mene.